Hei alle sammen. Fjern bak hjulene. Bruk en hammer. Bruk en flat skrutrekker. Fjern avlagerets beskyttelseshette. Bruk en pipenøkkel nummer 30. Skru løs hjulene av et festemutter. Fjern trommelbremsen. Bruk en åpen ringnøkkel nummer 11 til å koble den hydrauliske ledningen fra hjulsylinderen bak. Plugg umiddelbart bremselinjens åpne ende for å hindre væskelekkasje og inntrengning av smuss inn i hydraulikksystemet. Bruk en pipenøkkel nummer 10. Skru løs bremsesylinderens festebolt. Fjern bremsesylinderen fra ryggplaten. Bruk en flat skrutrekker. Installer en ny bremsesylinder. Skru fast bremsesylinderens festebolter. Bruk en pipenøkkel nummer 10. Koble den hydrauliske ledningen til hjulsylinderen bak. Bruk en åpen ringnøkkel nummer 11. Luft bremsesylindersystemet. Bruk en kombinøkkel nummer 8. Installer en bremsetrommel. Bruk en pipenøkkel nummer 30. Skru til navmutteren. Installer navlagerets beskyttelseshette. Bruk en hammer. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag!